Nå var det beste var bil! Var du så glad, Tino? Var du så glad du ble, Tino? Nei, det Det var ikke så mye juling, men det ble mye glede i hvert fall. Slider ikke det? Har du blitt valp? Hvem er det som kom? Har du blitt valp? Ja. Hvem er det som kom i din nå? Ja,